Nå skal jeg prøve å gjøre et forsøk på å vise litt hvorfor vi kan jobbe med addisjonsmetoden og subtraksjonsmetoden, og kanskje en annen måte å se det på, hva vi faktisk gjør. Hvis jeg tar ligning 1 nå, og så gjør jeg den om til at 10 havner sammen med variablene, da endrer jeg ikke nødvendigvis på noe for resultatet sin del, men jeg kanskje endrer på utseendet på ligningen da. Så kanskje jeg vil sette det opp som x pluss 5y, og så flytter jeg 10 over til venstre side, og da blir det minus 10. Og det er det samme som 0, for da har jeg 0 igjen på høyre siden. Da kan jeg skrive ligning 1 på denne måten. Mens ligning 2, da kan jeg prøve det samme, 3x minus y, flytter jeg 14 over, så får jeg minus 14, og det er også 0. Aha, så det vil si at jeg kan på en måte si at ligning 1 pluss ligning 2, ja, det er 0. Og ligning 1 er 0, da må ligning 1 være lik ligning 2, for begge to er jo egentlig 0, og legge dem sammen blir 0. Og derfor så kan vi også si at ligning 1 minus, eller subtrahert med ligning 2, også er 0, for det er 0 minus 0. Så det gir oss kanskje det gir en litt bedre forståelse for hvorfor vi kan bruke addisjonsmetode og subtraksjonsmetode. Så kan vi se hvordan vi kan bruke den informasjonen her, slik den er, og se at vi må gjøre noen endringer for å finne ut av variablene, så nå skal jeg gjøre et forsøk på det på høyre siden av skjermen. Til slutt så skal vi ta med de endringene som vi trenger for dette ligningssettet på venstre side, og så skal jeg vise hvordan vi da med endringene kan finne frem til en verdi for variablene som stemmer for begge ligninger. Ok, hvis jeg vet at ligning 1 pluss ligning 2 er lik 0, så betyr det at x pluss 5y minus 10, sånn, pluss 3x minus y minus 14, det er også lik 0. Da kan vi også se at vi kan samle like variabler her, så da får jeg 4x. Så er det 5y minus y, da får jeg pluss 4y, og så får jeg 10 minus 10 minus 14 er minus 24, og det skal da til sammen bli 0. Da kan jeg også skrive dette på en annen måte, 4x pluss 4y er lik, flytter 24 over, så får jeg, eller minus 24 over, så får jeg 24. Så ved å løse på denne måten, ved å legge dem sammen slik, så kommer jeg ikke annet enn til at jeg har 4 x'er og 4 y'er, og så er det 24. Jeg kan selvfølgelig også dividere her på 4, og så får jeg at x pluss y er lik 6. Hvis jeg dividerer denne her på 4, alle leddene her blir dividert på 4, så er x pluss y lik 6. Men det hjelper meg jo ikke, fordi jeg kan ikke finne hverken x eller y ut ifra denne her. Jeg kan gjette meg frem, og jeg kan anta litt verdier, men det vil ikke gi meg noe endelig svar da. Og dette her ville skjedd, og det kan man jo prøve selv, at man kan jo sette opp ligning 1 er lik, og så ligning 2, og prøve å flytte bytteregel for alle disse tre måtene å gjøre det på. For å kunne få et svar på verdien for x og y, så trenger vi å gjøre noe annet. Så nå skal jeg bruke det som man ofte lærer om addisjonsmetode og subtraksjonsmetode, for å gjøre om en av ligningene. Det jeg kan gjøre er å utvide slik at antall x'er nuller seg selv ut, eller antall y'er nuller seg selv ut. Så jeg kan for eksempel sette opp slik at jeg har
3x pluss 5y, 15y, unnskyld, lik 30. Slik at den har gjort om til det. Eller så kan jeg bruke 15x minus 5y lik 70. Da har jeg utvidet den nedre. Den vil fortsatt ha likt forhold mellom de forskjellige leddene her, men forskjellen er at ved å sammenligne denne ligning nummer 1 med denne ligning nummer 2, da kan jeg subtrahere 3x fra den ene, samtidig som jeg må regne med de andre leddene, men da kan jeg da finne frem til hvor mye 1y er verdt. Det har vi gjort i addisjonsmetoden og subtraksjonsmetoden med prinsippet bak dette her. Jeg kan sette det opp nå med utvidet. Hvis jeg da bruker den første, den nye av den første, så gjør jeg slik 3x pluss 15y, så kan jeg ta minus 30. Og det skal jo også bli 0. Men så vet jeg også at siden dette her, denne ligningen blir 0, så vil også 3x minus y minus 14 være 0, og da vil det si at de er fortsatt like. Forskjellen nå er at nå kan jeg ta de 3 x'ene her, flytte over, så kan vi drive og flytte og bytte, så kan vi samle dem. Da får jeg 3x minus 3x, det er jo denne, så får jeg pluss 15y, så er denne minus fra før, så den blir pluss y, så er det minus 14, minus, skal vi se, sette opp dette her, minus 30 og pluss 14. Og da kan jeg se at 3x minus 3x, de nuller hverandre ut, og så får jeg 16, oi, skal vi ha den på riktig sted her. Dette her skal da bli 0. Da får jeg da at dette blir 16y, og dette her blir minus 16. Og vi kjenner kanskje det igjen fra verdiene, her i hvert fall fra addisjon- eller subtraksjonsmetoden. Hvis jeg flytter bytter her nå, så får jeg 16y lik 16. Så kan jeg da dividere på begge på 16, og da får jeg y lik 1. Da prøver jeg helt nederst her. X pluss 5y minus 10. Det er jo det samme som 3x minus y minus 14. Det er også det samme som 15x minus 5y minus 70. Så jeg kan egentlig bare sette opp det med en gang, så kan jeg hoppe over ett ledd i dette her. Pluss 15x minus 5y minus 70. Og så samler jeg x'er da, da får jeg 16x, eller x pluss 15x, og så får jeg 5y minus 5y, så de stryker hverandre ut, og så er det minus 10. Så skal vi bare sette opp at dette her blir, oi. Unnskyld, da skal vi bare sette opp at det også blir 0. Så da tar jeg minus 10 og minus 70, da blir det minus 80. Og det er lik 0. Og da vil jeg også kunne skrive det som 16x er lik 80. Og hvis jeg dividerer det på 16, så får jeg at x er lik 5. Så dette er litt, bare kanskje en litt annen måte å se det samme på, som kan være nyttig for selve forståelsen. Om du ikke klarte å følge hele veien her, og ser jeg er litt rotete med veldig mye skrift, da kan det fortsatt være lurt å se litt mer på addisjon- og subtraksjonsmetodene,
Og kanskje også innsettingsmetoden for å få en litt bedre forståelse av hva vi gjør. Så kan du se litt frem og tilbake. Det kan hjelpe litt.